Gamle gressklippermotorer får nytt liv i Kvinesdal. Her som motorisert sparkesykkel. Jeg har grunnen alltid vært interessert i motorer. Jeg synes det er moro å holde på med. Så. Folk har forskjellige interesser. Noen spiller golf, og noen spiller fotball, og noen steller med motorer. Så det er en vanlig Brixen 13, ja. Noen girsystemer er litt forskjellige. Der er her har du blant annet undervannshuset på en påhengsmotor for å kunne ha fremover fri og revers, da, kan du si. Og så gjenger kjeden videre bak da, til en differensial fra en gammel tøvn, sånn at du har UF, eller så ikke du får problemer når du svinger, kan du si, at hjulene går som de skal. I verkstedet produseres deler. For Eriksen driver også med finmekanikk. Nå for tiden så driver jeg litt med sånn motorhobby, bygger motorer selv. Sånn modeller, sånn gamle stasjonærmotorer, litt forskjellig. Og dette her, en av de jeg har lagt, det er en såkalt Atkinson-motor. Skal vi se om vi får den på gang. Det er tøffende i gang, ser du. Så hvis du kan ta den ganske langt ned på turtallet, så. Det der er en sånn en skala-modell, og det er en motor fra 1931. Det er en modell, og det er en av de der gamle norske motorene som heter Trygg. De svinghjulene, de er støpt i bronze, da. Resten av det der bunnrammen, eller dette her, det er jo støpt i lettmetall, da. Så kommer sylinderen og dette her på etter hvert. Det er ikke fengt lagt ennå. Det gjenger jo mye tid på dette her, men det er som jeg sa i sted, det er jo liksom den moroga med å få det til, da. Så på den høsten var det var voldsomt mye musner, da, kan du si, så fant jeg ut jeg ville prøve å gjøre noe med det, så lagde jeg til i elektrisk musefelle. Her setter man på en ostebed eller et eller annet som egner til order, så kommer de opp her, trør på den bøylen, så slår hun ned, og så triller de ned bakken, så spenner hun seg opp, så er hun klar til å ta neste. Den har jeg til i flere hundre i denne her. Jeg er sannelig glad jeg ikke er mus i Kvinesdal. Men for å være på den sikre siden, takker jeg pent for meg og drar videre. Det var god tur!